La-la-la-la-la. Det er ikke skummelt på kirkegården når man har sterk gris. La-la-la. Hva var det? Hurra for 17. mai. Takk skal du ha. God jul selv, du. Ha det. Du har banket din fotballtrener fordi du ikke fikk spille, og jeg dømmer deg til 10 år på Alcatraz i USA. Hei, kjære kone, kan du komme med en bløtkake med en pistol i? Jeg skal prøve å rømme. Opp med hender, jeg skal rømme. Jo, for jeg si det at jeg mistet jo